Som politiker så kan jeg ikke love at nordmenn skal bli enda rikere. Da jeg var liten så betydde penger utrolig mye. Min mor ble alenemor med to små barn når min far døde. Og da var det å få mer penger helt avgjørende. Det var derfor naturlig for meg å studere og bli blåruss, jobbe i bank og studere på Handelshøyskolen. Likevel, etter et par år, så ble det nok snakk om profitt og penger, og jeg fant ut at det var ikke min greie. Det store politiske prosjektet kan jo ikke lenger være at vi skal gi folk enda feitere bankkonto. I dag så har jeg familie, og i vår familie så er ikke vi så veldig opptatt av å få mer penger. Det er også det jeg vil jobbe for som politiker, nemlig å ta vare på jordkloden, og at vi skal ta vare på hverandre.